53 minus nu inte det var. Det mærte var det. Yukon Arctic arrangeres årlig og omtales som verdens hardeste ultramaraton. Distansen på hele 483 kilometer. Det ni ganger så langt som Birkebeinerrennet. Da Frode Lein stilte til start 1. februar, var det bare 20 minusgrader. Utover ettermiddagen så droppet det til 40, så gikk videre nedover til 48 minus utover kvelden. It's frozen. Og innen 24 timer så var det da 20 personer av de 55 som startet som hadde frafallet. Men at det så mange faller ifra, da det noe galt med selve løpet. What is the temperature outside now? It's about 45. Løpet har blitt arrangert i 15 år, men aldri hatt så ekstreme temperaturer som i år. Det resulterte i at flere av deltakerne fikk frostskader. Nei, det kjempekoselig til det her. Jeg vet ikke helt det. Jeg selv er noe igjen. Lein, som selv kom uskadet fra løpet, mener at arrangøren må ta kritikk for at de tok 150 kanadiske dollar for å evakuere deltakere. Det å ta penger for å evakuere folk, det synes jeg hører ingen plass hjemme. Har du allerede problemer med frostskade, så blir det ikke bedre. Det har vært kjempekaldt. Helt for kaldt til å filme. Og da kanskje 150 dollar verdt en finger eller to. 5 dager ut i løpet var det bare 5 deltakere igjen. Av de evakuerte skal flere ha såpass alvorlige frostskader at det trolig vil måtte amputeres kroppsdeler. Etter 6 dager ble løpet stoppet av arrangøren. Da hadde Lein løpt 300 kilometer og lå på en tredjeplass. Når jeg var ferdig så prøvde jeg å resumere i forhold til om at det var dette som var opplevelsene som jeg hadde ønsket, og det var ikke det. På grunn av at rammene rundt selve løpet var ikke tilfredsstillende sikker. We are back!